Nå skal vi bruke hoppet her til forskjellige øvelser. Jeg skal vise forskjellige hoppeteknikk. For eksempel hoppe på en fot, hoppe på andre, hoppe på begge, løpe, sant? Uansett hva jeg viser, det skal vi gjøre 20 ganger. Hvis det ikke går, prøv en gang til. Du kan ha egen tempo, ingen stress. Og hoppetown, det ser veldig lett ut, men det er faktisk veldig tung trening. Snap it, work it, quick, erase it, write it, guide it, paste it, save it, load it, check it, quick, rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag and drop it, zip, okay. Unzip it, lock it, to give up who we are.
Never over.